Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gero. Og vi har bursdag! Yay! Boop, boop! Det er litt sånn teit å vope på seg selv. Men altså, jeg voper for deg, du voper for meg. Ok. Sånn er det å ha bursdag på samme dag, det kan gjøre sånn. Vi skal feire bursdagen vår sammen med dere ved å legge ut en bloopers-video. Vi gjorde det samme i fjor. Ja. Yeah. Men siden vi hadde bursdag, så hadde vi også lyst til å ha en giveaway. Vi har ventet nå ganske en lang stund på å ha en giveaway, for vi har drivet og samlet opp litt sånne produkter som vi har kjøpt inn. Noe har vi fått i en glossybox eller Look Fantastic, som er produkter vi ikke hadde brukt. Hvis dere ser på unboxingene våre, så hører dere rett som der Pia sier, den her bruker ikke jeg, så den legger jeg til, og den sparer jeg til senere til en giveaway. Ja. Her kommer det. Og så har vi vært også kjøpt et par ting da, til anledningen. Det første vi har lyst til å gi bort er en toalettmappe. Den her er kjøpt på Flying Tiger. Vi synes den er så fin. Vi har enda ikke kjøpt oss en sånn selv. Så en av dere får en sånn som jeg og Pia har så lyst på. Oppi der så har vi tenkt å putte litt forskjellige stash. Blant annet så har vi en Jack Wills English Velvet Body Lotion og Body Wash i sånne reisestørrelser. Passer fint nå som det blir sommer og man skal kanskje ut og reise. Bang Beauty Brow Gel, er det det heter? Nei, Brow Wax. Ja, det her er fra en glossybox, og jeg prøvde min, og jeg synes den var utrolig bra. Nå er ikke jeg noe flink med sånn øyenbryn, sånn ting som det der da, for at det er... Altså, disse her, de lever sitt eget liv. Det her er da selvfølgelig den jeg fikk, og den er ikke prøvd. Selvfølgelig mine. Selvfølgelig ikke. Mere produkter fra en glossybox, Botanic Beauty, og det er en Lip & Cheek Cream Color, er det faktisk. Det står ikke nødvendigvis som farge, men jeg regner med at han er rosa siden det er det pakningen er. Karl Lagerfeld Model Co. Long Lasting Liquid Liner. Det er også fra en glossybox. Eller har jeg kanskje testet den? Jeg mener at vi kanskje testet, at jeg har testet den kanskje. Vi har en blush til som vi har fått i en glossybox. Dette er fra Benefit. Som vi fikk, jeg fikk den her i den limited edition-esken. Det er litt vanskelig å vise frem fargen, men det følger også med en kost, og det er en mini-størrelse da, så igjen så passer det fint til å reise. Fra Hennes & Mauritz-merke så er det her en Molten Eye Pen, altså det er en øyenskyggepenn i fargen Peninway. Det er en litt sånn lille farge. Vi har kjøpt den når den var på tilbud. Også fra Glossybox, Banana Setting Powder. Forresten, jeg vet ikke om vi fikk akkurat den her i Glossyboxen. Vi har fått den i alle disse beautyboxene vi har. Opp til flere ganger i Glossyboxen, så har vi fått den i Look Fantastic. Og jeg mener også, husk at jeg fikk den i Goodieboxen faktisk. Ja, så vi fant jo det at vi har nødt til å begynne å gi dem bort, for nå begynner vi å få et stort lager. Så det ene har vi da ikke åpnet, og sender det med en giveaway. Et lite benefit kit, Do the Hula. Hula, hula. Og det er Beyond Bronze Kit. Og i det kittet her, så er det masse forskjellig. En lip gloss. En The Real Mascara. En sånn liten en. Så er det Hula Powder. Liquid Bronze. Og en Benne Balm, som tror jeg er sånn leppe og... Hva heter det? Kjakan? Produkt. Det her har Pia kjøpt på Bli Vakker for en stund siden, men det er som sagt uåpnet, så det er ikke noen av de produktene som på en måte er brukt, selvfølgelig, ellers hadde vi ikke gitt det bort. Vi har tre koreanske ansiktsmasker, potato, snake, og en til som jeg ikke sier navnet på, for jeg klarer ikke hva, altså... Coenzym, Q10. Vet ikke hva det er. Men ansikt, det er sheet masks, og det er alltid gøy. En minus 417 Redefine Micro Luffa Foaming Gel. Jeg tror det var den som jeg fikk i glossboksen nå sist, eller noe sånt nå. Vita Liberata Advanced Organics Fabulous Self-Tanning Gradual Lotion. Jeg bruker ikke noe form for sånn self-tanning produkter eller tanning lotions eller noen ting. Jeg tror kanskje at hvis jeg og Pia skulle prøve på noe sånt nå, så hadde det gått riktig, riktig gærent. Ja. Jeg tror vi ikke hadde vi fått en farge på hele kroppen. Så på en måte så hadde det vært veldig gøy om vi hadde prøvd det, men... Men da måtte vi også ha hatt en uke ferie. Så ikke vi hadde vist oss ute blant folk eller noe sånt. Men det kan jo hende at du kan få brukt den, og du vet hvordan dere skal bruke den, og det her er jo ikke en sånn self-tanning krem sånn som Saint-Tropez og alt det greiene der. Det er sikkert noe som skal gi deg litt farge da.
Så har vi et Sephora kostesett. Det her kjøpt i Danmark faktisk, i København. Jeg har det settet her jeg også, og det er utrolig. Jeg er veldig fornøyd med de sminkekostene. Og så er det også en sånn liten mappe som du kan ha dem i. Dere vet at vi liker å lage mat. Vi liker også å komme opp med egne oppskrifter. Og når man kommer opp med en egen oppskrift, så er det veldig greit å skrive ned noe sted. Ellers så glemmer man den. Og så er det veldig greit å vite hvor mye man tok av hva ting. Men vi liker å finne på oppskrifter selv. Hvis du også liker å lage mat, og liker å drive og utforske litt på kjøkkenet, så er det greit å ha et sted å skrive ned oppskriftene du kommer på. Dette er igjen fra Flying Tiger, og det er My Recipe. Tom kokebok, egentlig, kan man kalle det. Der du får en bok full av sider der du kan skrive ned dine egne oppskrifter, eller oppskrifter du ser på internett som du har lyst til å prøve, men du har lyst til å ha det skrevet ned, så kan du selvfølgelig fylle inn det her også. Det siste er en liten weekly planner som du kan ha i veska, eller som du kan ha liggende på kjøkkenbordet, ikke kjøkkenbordet, men kjøkkenbenken kanskje. Eller på kontoret. Og det er da sånne ark med ukesoversikt fra mandag til søndag, hvor du kan skrive små to-do lister du kan skrive her, kanskje når du skal jobbe, hva du skal ha til middag, om det er noen du må handle, unger som skal på trening, lekser, hva som helst egentlig. Bak på hvert ark så er det sånne linjer. Vet ikke om kamera plukker opp det i det hele tatt, det ser ikke sånn ut herfra i hvert fall. Og så står det yesterday's history, tomorrow is a mystery, today is a gift. Og da har du da bare et sånn lite notatside. Kanskje du her kan skrive hvordan uka var, om det var noe du ikke fikk gjort, og som da må videre til neste uke, eller noe sånt. Eller bare en sånn, hva du har klart å oppnå den uka, hva du er glad for, gode minner, hva som helst egentlig. Det eneste du trenger å gjøre for å delta på denne giveawayen, er å legge igjen en kommentar på denne videoen her, hvor du forteller oss din bursdag måned. Trenger ikke å skrive datoen, for jeg vet ikke om alle vil dele bursdagen sin, men bare skriv hvilken måned du er født. Og så er du med i trekninga på den giveawayen. Vi trekker én vinner om en uke. Lørdagen 11. Og så kontakter vi vinneren på kommentaren sin her på YouTube, sånn at man får beskjed om man har vunnet. Så vi håper dere har lyst til å være med på giveawayen. Og nå kommer den morsomme delen av videoen, håper vi. Kos dere med bloopers. Tusen takk for at dere så på og delte litt av bursdagen vår med oss. Det satte vi veldig pris på. Og så ses vi. Bloopers! Love it! Am I in focus? Nei? Ja? Nei, du kan ikke si ja når du sitter midt i... Nå da? Ja. Hei! Hei! Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Trampe! Woho! Men han har klemt ballen i et eller annet! Trampe er jo en gutt, men det er ok. Ok, ta deg til da. Ja. Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg heter Pia. Nei, det er ikke det du pleier å si. Hei alle sammen, og vel... Oh! Skulle jeg prøvd å snakke som Minnie, og så snakker Minnie sånn... Hallo! Sånn, og så hihihi! Sånn. Jeg vet ikke. Holy crap, det blir litt sånn. Ja, vi driter i det. Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Trampe! Nei! Slutt, du skal ikke skremme vann av folk hele! Hva skal vi kalle den bloggscenen da? Vi tvillinger er ikke vi. Åh, jeg klør sånn skikkelig det nå jo. Det første... Kanskje ikke klør meg under øyet samtidig. Klør? Mhm. Jeg vet ikke, jeg klør akkurat det. Så tydeligvis ikke det. Ja, nå må vi fortsatt ta nærbildet da. This is gonna happen a lot. Nei, konsentrer deg, Bia. Ja da, vent da. GOT7, eller GOT7 Nutrition. High five. GOT7, kanskje? Kan også være, hvem vet. GOT meal. Oi, den lukter sjokolade. Nei, slutt opp da. Jeg får litt lyst til å smake på. Vi må åpne det, det var bare, nå brukte jeg ting som var... Det var godt åpnet det jo. Nei, jeg brukte bare det som lå oppe i lokket der, ja nå. Fire i sunne retter gjort... Nei da. Sunne retter gjort usunne. Oi.
De tullet ikke når han var hot. Nå må vi korte oss litt i fatthet, for det er en kort og slitt i fatthet. Du må ikke slå han i boka hver gang, for det, det er ikke jeg som har. Ta i litt, jeg vet ikke hva jeg skal... Sånn, ja. Jeg bomma og traff handa mi. Så drar jeg fingrene gjennom... Puh! Det skal et blåseboks... Guru, du er ikke med på kameraen, du vet det, eller? Ja, men jeg prøver å dufte, og det er... Skal vi se om jeg får opp? Ja, altså ikke slå så mye på kanten. Nei, jeg vet det. Det var... Det var ikke en mening. Ok, klar? Ja. Beste filmen ever. Mm-hmm. Throw him up and catch him. Nei, Gud, det blir galt meg! Nå får du gi deg! Han hadde ikke lenge sagt, kykkeliky, her er jeg igjen. Ja, eller som jeg lærer barna i barnehagen å si, vet du hva den engelske hanen sier? For vi sitter kykkeliky, sier vi da. Mm. Og så sier den engelske hanen, kukkadildu! Så sier den, ja, det, du-du! Smud! Hei, hvor det går! Jeg er offisielt 31 år. Jeg vet ikke hvorfor det fortjente en applaus. Ok, en. Jeg vet ikke hvorfor du teller. Nei, ikke heller. Vis at jeg kan. Det er greit med en påminnelse innimellom. Jeg sitter her og tviler på valgene mine, heller. Ok. Jeg tenkte at du skulle si noe. Ok. Jeg sender ballen videre til deg. Jeg er veldig optimistisk, for eksempel. Klarer du å fjerne meg i redigeringen? Eller er det litt sånn... Fjerne deg? Ja, altså for eksempel, liksom, når jeg sier at dette er min siste glossybox, så kan du si ja, så nå fremover så blir det bare meg i glossybox-videoene, og så fader jeg ut. Får du det? At du liksom... Ok, men tror du jeg jobber for av Marvel? Ja! Sånn, ja. Og så må du flette fingrene. Altså, ja, men jeg kan da ikke gjøre begge deler. Men du kan da klide med to fingre, og så flytte de tre andre. Ja, men... Flytte de... Hvor skal jeg flytte dem? Rett ut! De sitter jo på handa mi! Sånn, ja! Nå prater jeg uten, mye uten å puste. Det kan også hende at dere hører litt bakgrunnsbråk, men det er naboen til Pia har absolutt bestemt seg for å sette opp et stillas akkurat i det vi skal filme. Ja. How rude! At ikke verden stopper opp når vi filmer, det skjønner ikke jeg. Guro, kan du hjelpe meg? Skal du ha den ut? Ja. Ja, det er ikke så lett. Det er hvis jeg gjør sånn da! Oik! Den sier jeg hadde en kitchen gadget og sånn. For de som ikke snakker Guro, så sa hun at de sier det på kitchen gadget-videoene sine. Nå, den gir mamma. Hello? Hei! Hei! Eller bla? Eller bla? Sant, sant. Nydelig, nydelig. Moody, hoody. Heo! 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 Holy moly! Eller? Badanka dankish. Kabao! Kapow! Kaboom! Yes! Okay! Dut, dut! Nutt, nutt! Bum, bum! Akaka! Ui! Aha! Ah! Heo! Mmm! Blum, blum, blum! Blum, blum, blum! Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og... Den, altså... til å gi meg et migreneanfall, men han... Begge videoene våre som er om det under her. A Purifying Shampoo. Shampoo? Jeg klarer ikke å si det. Det er dyrt. Så har du andre sjokoladekøler du... Mickey Mouse kokebok. Den her er kjøpt på Ullarud. Ullarud? Det jeg er mens best på. Og til slutt... Nei, det er ikke til slutt. Gjorde det ikke. Men jeg ble sånn glinsette. Så jeg legger en litt full... Skje. Ja. Frosting konsistent. Konsistens... Da er det bare å sette og... Og det er så... Tusen takk! Det var i hvert fall vårs og pep. Først er jo... To egg. Krasjes igjen, ikke krasjes. I dag så skulle vi... I dagens video så skal vi lage oppskriften som står på 70 sider. Jeg har luksa. Jeg har volym. Volym. Jeg har luksa. Og som dere ser så har jeg nå matcha gulrotene.
Fordi at, det er ikke noe som heter gullerotene. Koste deg i påskedag, ikke sant? What? Jeg har sett A Wrinkle of Time. A Wrinkle in Time. A Wrinkle in Time, som det også heter. Så da har vi... De er så søte, for det er sånn... Hei og hopp! Kanskje opp på duken? Men... De! Poster i på... Ev! Oi! Du! Jeg er litt sånn spent på... Ja. Oi, de er på vei ut. To primes? Er det? Men nei, da er jeg... Ui! Den jakka her... Ups! Jeg fikk også en Nyx. Men da, ok. J.K.E. Som var sånn kjapp og enkel. Unnskyld. Vi har... Øvelse er mester, sier jeg bare. Power... Pussins... Pussins? Mediterranean. Tenker jeg også. Nei. Mediterranean. Mediterranean. Coral Trianion. Trianon. Nyx Liquid Suede. Suede? Suede. Så har vi fått en tube med Unani. Unani? Unagi! Salmon Spring Roll. Hver gang jeg hører det, så tenker jeg bare på Unagi. Ja, Salmon Spring Roll. Og det er litt sånn morsomt, for jeg har hatt noen Friends t-skjorte. Som jeg kan tre på fingeren. Hvis dere har... Neida, jeg må avslutte på en litt annen måte. Vi ses neste gang. Ha det bra. Vi ses neste gang? Ja. Vi har aldri sagt det i hele vårt liv. Ja, da begynner vi nå. Kos dere påska, og så ses vi i vloggen i morgen. Du pleier å si ha det, men... Ha det. Ja, ikke mens jeg prater, da. Jeg blir vondt på fingeren. It's a wrap.